Da skal vi se på et eksempel angående maksimering med Lagrange-multiplikatorer. Bedriften Rofi i Molde produserer telt til ulike formål. Teltet som Rofi selger mest av, kommer i to versjoner. En standardversjon og en forsterket versjon. Den forsterka versjonen er mye mer kraftigere enn standardversjonen, slik at den tåler mer vær og vind. Blant annet så er vinduene i disse teltene betydelig forsterket i forhold til standardversjonen, sånn som vi ser på et illustrasjonsbilde her. Til disse vinduene så trengs det 5 ganger mer material enn standardversjonen. Anta at det totale resultatet til Rofi ved produksjon og salg av disse teltene er gitt ved. Totalresultat, eller fortjeneste om du vil, er da 100 ganger kvadratrot av x pluss kvadratrot av y minus 1000. La oss bare se på en sånn resultatfunksjon. Hvor x er antall telt produsert og solgt av standardversjonen, og y er antall telt produsert og solgt av den forsterka versjonen. Rofi kjøper inn totalt 3000 kvadratmeter med materiale som brukes til vinduer i disse teltene. Derfor har Rofi følgende restriksjon. X pluss 5y minus 3000 er lik 0. Er mindre eller lik 0. Det vil også kunne ha sagt da at x pluss 5000y må være mindre eller lik 3000. Altså vi har 3000 kvadratmeter med stoff, og det må holde oss innenfor den her. Så det vi bare har gjort her er å flytte 3000 på andre siden, slik at vi har fått det på denne formen. Da er spørsmålet, hvor mange standardtelt X og hvor mange forsterket telt Y bør Rofi produsere og selge for at det totale resultatet TR skal bli størst mulig? Med andre ord, denne funksjonen her, resultatet, skal maksimeres under bibetingelsen dette her, med denne restriksjonen. Og da skal vi finne x-en, og vi skal finne y-en, som gjør nettopp den jobben, altså maksimere resultatet under denne betingelsen. Løsning. Av åpenbare grunner så må x-en være større enn 0, og y-en være større enn 0, større eller lik 0, fordi at vi kan ikke produsere negativt antall telt. Og betingelsen som vi har sett på tidligere, nemlig den betingelsen der, gir at vi maksimalt kan produsere 3000 telt av standardversjonen, og tilsvarende, den største verdien for y er 600. Det skjønner vi ved å sette x lik 0 her, og løse med hensyn på y, og da får vi at 3000 delt på 5 er 600. Bibetingelsen, som vi har sett på da, kan skrives på følgende måte. At vi kan skrive da g av x lik x pluss 5y minus 3000, som da må være lik 0. Det er når vi bruker all materiale av alle 3000 kvadratmeter med material. Altså, vi har at x'en må ligge mellom 0 og 3000, og jeg synes at y'en må også ligge mellom 0 og 600. Det er den situasjonen vi ser på. Så en del av oppgaven består i altså å skjønne hva som er den restriksjonen her nå, og hva som spiller rollen som g av x, y i vårt tilfelle. Og det er altså denne karen her. Lagrange-funksjonen i vårt tilfelle blir dermed. Lagrange, som en funksjon av x og y og parameteren lambda, er totalt resultat minus lambda, altså Lagrange-multiplikatoren, gange g av x, y, som restriksjon. Hvor totalt resultat var det som var oppgitt i oppgaven, og g av x er x pluss 5y minus 300, som var den som vi kom frem til selv utifra de opplysningene som var oppgitt i oppgaven. Så, de stasjonære punktene til Lagrange-funksjonen L av x, altså første derivasjonstesten om du vil, og er da gitt ved. Derivert av Lagrange
funksjon i x-retning skal være lik 0. Så la oss ta x-retning først og y-retning etterpå. Det blir, setter vi inn da for Lagrange, som er totalresultat minus lambda ganger g av x, som blir da den der. Og deretter så setter vi inn da for den karen der, inn der. Og deriverer, og da får vi at vi skal x-derivere den her først, og da x-derivere kvadratrot av x. Så da skriver vi om altså at kvadratrot av x er opphøyd i en halv, og så deriverer vi den, så får vi en halv ned, og så blir det da x opphøyd i en halv minus 1. Når vi skal x-derivere den der, så er jo det 0. Og så skal vi ta minus lambda, og så skal vi ta x-derivere den der som er 1, og så skal vi x-derivere den der som er 0. Derfor så blir det 1 pluss 0. Med andre ord, at hvis vi da, når vi løser da den her, så får vi da 100 ganger en halv blir 50. Og så det her blir da x opphøyd minus en halv. Og så da flytter vi den der ned i kjelleren her. Det blir altså den karen der som kommer dit nå. Og så blir det her bare lambda gang igjen, som er bare lambda. Så gjør vi det tilsvarende for y. Altså Lagrange-funksjonen derivert med hensyn på y skal også være 0. Altså, legg merke til det at Lagrange-funksjonen er en funksjon av to variabler, så det betyr at Lagrange-funksjonen både i x-retning og i y-retning må være lik 0. Det vet vi også fra Lagrange-teoremet som vi har i kompendiet. Og det er lik, så setter vi inn da for Lagrange-funksjonen som et totalt resultat minus lambda gange bybetingelsen, g av x, y. Og det skal da y-deriveres, sånn som vi ser her, på tilsvarende måte som vi x-deriverte her tidligere. Så setter vi inn da for disse funksjonene her nå, sånn som vi har sett på tidligere, og da får vi igjen da 100, som er foran der, og så skal vi y-derivere den der, som er 0. Så skal vi y-derivere denne tilsvarende her nå. Vi skriver da igjen at kvadratrot av y er lik y opphøyd i en halv, og da bruker vi bare hovedregelen etter det. Og da får vi at en halve går ned, og så blir det y opphøyd i en halv minus 1. Rett og slett hovedregelen. Så tar vi og x y-deriverer den der, som er 0, og så y-deriverer vi 5y, som bare er 5. Med andre ord, vi får da at 100 ganger en halv er 50, og så blir det den der, blir da y ned i kjelleren da, når vi bruker da kjelleromskrivinga. Og så får vi altså lambda ganger 5, som er da 5 ganger lambda. Og det skal være lik 0, for det at det skal være 0 og flatt i y-retning, og det skal være flatt i x-retning. Så den er den nulleren der, og den er den nulleren der. Da har vi altså denne ligningen i tillegg til bibetingelsen. Så denne og denne har vi da fra sliden på forrige side. Og da, de to ligningene, altså den der og den der, sammen med bibetingelsen, den karen der, utgjør da tre uavhengige ligninger. Og vi har tre ukjente, nemlig x, y og lambda. Dermed så sitter vi igjen med et ligningssystem som kan ha en bestemt, altså en entydig løsning. Vi kan nå bruke innsettingsmetoden, og siden lambda ikke er interessant størrelse i denne oppgaven, men veldig interessant i andre oppgaver, så kan vi da eliminere lambda ved å løse ligningene her nå, med hensyn på denne. Altså, det vi da gjør er å bare sette lambda over dit, og så får vi den. Og så setter vi den lambda på andre siden, og da får vi denne. For det vi i tillegg har gjort da, når vi har sett den landen her over der nå, er å dele på 5. Og når vi deler på 5 her nå, så deler vi på 5 sånn. Så deler vi på 5 der, og deler på 5 der. Da får vi 50 delt på 5 er 10. Og så går den landen der og landen der bort mot hverandre. Så da får vi dette. Ok, og deretter så har vi da den ligningen og den ligningen. Så setter vi dem lik, altså lambda lik lambda om du vil. Og da får vi at når vi setter inn den der, ja, eller sagt på en annen måte, vi setter den der inn dit, og så setter vi den der inn dit nå. Og da får vi at vi får 50 delt på kvadratrot av x på venstre sida, og vi får det der 10 delt på kvadratrot av y på den andre sida.
Så løser vi den der og får x er lik 25y. Oi, hvordan fikk vi til det? Det må vi se litt nærmere på. Ok, hvis vi har for eksempel en halv er lik 2 delt på 4. Det vi da kan gjøre er å flippe det her og si at dette er samme som 2 en del lik 4 2 del. Altså vi har bare snudd brøkken. Og det samme prinsippet da bruker vi nå og gjør på følgende måte. Nemlig at den karen der kan vi bare flippe og si at dette er kvadratrot av x delt på 50 er lik kvadratrot av y delt på 10. Ok, og nå tar jeg bare og gange med 50 på begge sider der nå. Og når jeg gjør det, så får jeg altså 50 gange kvadratrot av x delt på 50 er lik kvadratrot av y delt på 10. Så har jeg gange da med 50 sånn som dette. Da ser vi at vi kan stryke den 50 der mot den 50 der. Og vi får at 10, 50 delt på 10 er 5. Så da får vi kvadratrota av x er lik 5 ganger kvadratrota av y. Og nå tar jeg kvadratrota på begge sider, altså jeg tar opphøyd i andre på venstre, og jeg tar opphøyd i andre på høyre. Da vet vi at kvadratrota av opphøyd i andre, det er samme som x selv. Og 5 i andre er 25. Og y kvadrat av y andre er y. Med andre ord, da får vi denne. Da har vi funnet altså at det er en lineær sammenheng mellom x og y. Og da setter vi disse her inn i bibetingelsene, nemlig vi gjør følgende ting. Vi setter deretter da, den her inn i bibetingelsene, at vi setter x'en, som er 25y, inn dit nå. Og løser, og da får vi at vi får da x'en, vi skal ikke sette inn for x, men vi setter inn da for 25y i stedet for, pluss da vi satt inn for den der, så det er 5y som står fra før, og det skal være lik 3000. Og da ser vi at 25y pluss 5y er 30y delt på 3000. Og når vi deler på 30 på begge sider, sånn som dette her, da får vi stryke vi 30 mot 30, og vi står igjen med y er lik 3000 delt på 30, en stryk nuller der, en stryk nuller der, det blir da 100. Med andre ord, da har vi funnet at y'en er lik 100, og hva er da x'en? Jo, det er da 25 ganger y, altså 25 ganger 100, og det er lik 2500. Så, løsningen er altså x og y er 25,100, altså x'en er 25, og y'en er 100. Med begrensninger på 3000 kvadratmeter material som brukes til vinduer, så vil Rofi totalt, sitt totale resultat maksimeres dersom det produseres 2500 standardtelt og bare 100 av de forsterka spesialteltene. Så en kommentar. Siden dette her er resultatfunksjonen, og den er voksende både i x og y, så er det åpenbart at x og y, 2500 og 100, at det representerer et maksimum og ikke et minimum. Derfor så gjør vi ikke mer analyse i denne oppgaven her for å ikke drukne i detaljer. For hovedpoenget er her nå Lagrange-metoden, selv om vi egentlig skulle egentlig gjort mer analyse for å sjekke at dette punktet her representerer et maksimum og ikke et minimum, så dropper vi det akkurat her nå, for det at av åpenbare grunner så er det faktisk her nå et maksimum. Det kan vi for eksempel innsjå ved å plotte den funksjonen der, for eksempel i GeoGebra, og se at den er altså voksende i x og y.